Metoo rystet det politiske Norge. I går gikk FrPs justispolitiske talsmann. Ved midnatt trakk også Unge Høyre-lederen seg. Erna Solberg har forlatt USA etter vellykka møte med presidenten. Skal vi da fortsatt være bekymra, eller har det roa seg nå? Det politiske Norge rystes altså av metoo om dagen. Trond Giske har trukket seg som nestleder i Arbeiderpartiet. I går trakk Ulf Leirstein seg som justispolitisk talsmann for FrP. Og sent i går kveld kom nyheten om at Christian Tonning Riise trekker seg som leder i Unge Høyre. Ut fra det vi vet, så er disse sakene svært forskjellige, og enda vet vi lite om grunnen til at Tonning Riise faktisk trakk seg, utenom at metoo også har gitt han en vekker. Og Maria Barstad Sanner, du er generalsekretær i Unge Høyre. Hadde dette skjedd, hadde han trukket seg hvis ikke det hadde vært for den metoo-debatten som kom nå? La meg først understreke at vi har ikke mottatt varsler, men jeg har mottatt bekymringsmeldinger fra medlemmer i Unge Høyre med bekymringer om Christians oppførsel i sosiale sammenhenger. Dette er noe som jeg har konfrontert Christian med, og vært tydelig på hvilke forventninger vi har til han som leder av Unge Høyre. Og i den forbindelse så støtter jeg at han ønsker å trekke seg som leder. Han skulle uansett gå av om et halvt år. Hvorfor var det så alvorlig at dette som ikke er varsler, men bekymringer, som du sier, skulle føre til at han måtte gå? Christian har jo sagt til meg at dette metoo-kampanjen har vært en vekker for han, og jeg mener det er en veldig viktig kampanje. Han har selv tatt avgjørelsen om at han velger å trekke seg, og det er på bakgrunn av at jeg har fått bekymringsmeldinger som jeg har konfrontert Christian med. Men dere har vel hatt retningslinjer og regler som burde vært fulgt uavhengig av metoo-debatten? Det er helt riktig. Vi har et tydelig regelverk. Og der er det også veldig tydelig understreket at man skal bli konfrontert med bekymringsmeldinger. Jeg har ikke mottatt varsler. Og det er også viktig for meg å si at... Men har han opptrådt i strid med retningslinjene? Jeg vil si at, som Christian også sier, at han har utvist en dårlig dømmekraft. Og som leder av et ungdomsparti, så har man et ekstra ansvar. Og det stilles tydelige krav fordi man er et forbilde. Fordi det er unge mennesker som er i en organisasjon som ser opp til han, og at dette er et spørsmål om tillit. Hvor bekymra skal foreldre være som har ungdommene sine i Unge Høyre? Det er trygt å være medlem i Unge Høyre. Og så vil jeg veldig gjerne understreke at dersom det er foreldre som er bekymret, så håper jeg de tar kontakt med meg. Og dersom det er noen som har opplevd noe som er upassende eller ubehagelig, så håper jeg også at de tar kontakt, fordi det skal være trygt å varsle. Alle skal bli tatt på alvor og bli ivaretatt.